Så får vi en av de beste scenene rent teknisk når Max, Gregers og Kjakan skal sprenge arkivene hos arbeidstjenesten for å stoppe Quislings forsøk på å rekruttere nordmenn til fronten. De hadde bare ett forsøk på å få eksplosjonene riktig, så den ble øvd inn mange ganger for at bevegelser og timing skulle sitte. Og det at de gikk for et one take med bevegelig kamera gjør det bare enda mer imponerende. Det er bare synd at den abrupte dialogen stikker seg mer og mer for hver gang jeg hører den. Det andre arkivet velger de å ikke sprenge, men sitter heller oppe hele natta og brenner de peisen. Litt som Askeladden og vennene hans. Det er godt og varmt her. Når de blir oppdaget må gjengen flykte, og Max blir nesten tatt. Heldigvis kommer Lille Oftebro til unnsetning. Da ser vi! Simmel! Nei! Du skal ikke rope sånn. Nei! Det er bare jeg som skal rope sånn. Nei! De tyske offiserene legger mer og mer merke til Manus og trapper opp kampen mot ham og gjengen. Maximo Manus, hvorfor drar han oss under gefangenskapet? Vi har forsøkt de mannen einzuschleusen. Men de er øyest forsiktig. Forsiktig, ja. Det er for allem ehrgeizig. Over i Sverige igjen sitter Max og Gregers på en restaurant med tikken. Og det er veldig mye hopping fra sted til sted, og tid som passerer uten at man får det med seg i denne filmen. Det er selvfølgelig ingen lett jobb å mose 5 år med hendelser inn i en film på under 2 timer, men det kunne vært gjort på en mer dynamisk måte. Det er lett å føle at karakterene bare zipper og zapper fra land til land, og det er vanskelig å holde styr på tidslinja. I restauranten begynner Max å åpne seg litt, og det gir oss sannsynligvis den beste scenen i hele filmen. Av og til så lengter jeg nesten tilbake til Finland. Hvordan gammel du? Jeg så i hvert fall fienden i hvite øyet. Men nå er fienden bak deg og rundt deg og overalt. Her får vi endelig et øyeblikk hvor Tikken og Max er genuine med hverandre, og det føles som om de faktisk blir kjent og legger grunnlaget for forholdet de får senere. Hva synes mannen din om det, ja? Han er i England. Vi er fortsatt gift. Ja. Men vi er ikke akkurat gift lenger, hvis du skjønner hva jeg mener. Det fører også til et intimt øyeblikk på hotellrommet. Jeg må gå, jeg. Men ikke fullt så intimt som det kunne ha blitt. I leiligheten til fru Øynebråten tar Max og de andre imot et nytt medlem i gjengen. Olav, bli med dere fremover. Trenger ikke noen flere folk nå, Kjakan. Det er klart han skal være med. Bare kast ut alle som heter Yngve. Sånn i tilfelle. Så du trenger meg, så spør etter en tyrkisk kringlåsbaker Andersen på Grønland. Hva hvis jeg bare får en tyrkisk kringlåsbaker? Ja, det finnes ikke. Jeg er sikker på at jeg har spist tyrkisk kringle. Nei, det er tyrkisk kaffeprøv, tror jeg. Nei, det var en tyrkisk kringle. Jeg driter en kringle. Det er en veldig åpenbar kontrast mellom Max Manus og Gunnar Sønsteby som kommer fram i filmen. Mens Max er den korttenkte, impulsive som heller gjør enn å planlegge, er Kjakan mer kalkulert, forsiktig og tar alt mye mer alvorlig. Knut Joner har i tillegg en god likhet til hvordan Sønsteby så ut som ung og selger derfor karakteren godt. Det plager meg imidlertid litt at han er så uttrykksløs og monoton i replikkene gjennom hele filmen. Men det virker i det minste riktig i forhold til hvordan den ekte motstandsmannen fremsto. Lavmælt, seriøs og ydmyk. Til høsten skal vi omsider få en dedikert film om ham, kalt nummer 24, så det blir spennende å se hvordan han blir portrettert der. Som den høyest dekorerte borgeren i Norgeshistorien er det rart at det ikke har kommet en egen film før. Men selv om Kjakan gjorde en større jobb med organisering og planlegging av sabotasjeaksjoner, er det ikke så rart at folk heller retter oppmerksomheten mot den mer actionpreget Max Manus. Max drar tilbake til Sverige igjen for å behandle en selvforskyldt skuddskade. Og mens han er der, prøver Gram og Tallak å få til en avtale med en tysk desertør. Men det viser seg å være et bakholdsangrep. Jeg synes det er en gefällig kyss. Spill. Gregers blir skutt og drept, mens Tallak overlever. Til tross for at han faktisk skyter manusforfatteren. Thomas Norseth Tilly skrev utgangspunktet manuset til en eksamensoppgave, bare 25 år gammel. Og 2 år senere vant han en pitchekonkurranse med det. Deretter vant han interessen til produsent Jon Jakobsen,
og han anket inn regissørene Joakim Rønning og Espen Sandberg, selv om de egentlig var opptatt med et prosjekt om kampen om tungtvannet. Skjebnen er innimellom veldig tragisk, for Nordsjø Tiller døde av kreft under et halvt år etter premieren, i mai 2009. All krediten og lovordene vi kan si om filmen, og det den har gjort for norsk film, faller til syvende og sist tilbake på Thomas, som var den som satte i gang det hele. Det er det minste godt å vite at han var til stede og fikk oppleve suksessen som Max Manus hadde. Og han fikk også Amanda-prisen posthumt i 2009 for beste filmmanus. Det er ingenting som er sikkert i filmbransjen, men når du skriver en film som dette i så ung alder, så er jeg helt sikker på at han ville vært en stor del av norsk film i mange, mange år. Når Max får vite om angrepet, reagerer han på sin typiske måte. Jeg visste det. Jeg visste det. Jeg skulle aldri ha dratt. Max, du kan ikke ta på deg. Var det noen flere? Tallak. Han er arrestert. Nå går første tog til Arvika. Max, du kan ikke dra nå. Ja, da tar det jo deg også. Du kan ikke redde alle, Max. Han redder han. Og mens Max prøver å komme seg tilbake i tide, blir Tallaksen torturert av Gestapo. Jeg spinner jo en lavbord. Jeg vet ikke. Jeg kan ikke forestille meg hvordan Solveig hadde reagert hvis hun visste dette. Eller jo, det kan jeg. Ikke gjør det vanskelig for deg, sønn, Tallaksen. Kan du ha en andre musikkavsetsen? Vel, jeg har bare denne. Jeg vet ikke hva som er verre tortur, jeg.